Den man er når man er for seg selv, krever selvsagt ikke noen innlevelse, fordi det ikke er noen avstand, ikke noe inn å forsere. Det er selve det det er. Men så snart man er ute av den situasjonen og inne i neste, finnes det en avstand, noe objektiviserende som gjør selve til noe annet, samtidig som det er det samme. Disse små forskjellene vokser med tiden, og kan representere så mye forskjellig i motstriden at selve ikke kan romme det uten å bli dysfunksjonelt. For selve er også vår handlingsramme. Noe som gjør det nødvendig å fortrenge og glemme, men også å minnes. Minnene utgjør vår fortelling om oss selv, og den fortellingen er kanskje den viktigste delen av vår identitet. Strengen av minnet holder den sammen, gjør den enhetlig, og fortrengningen og glemselen holder strengen av minnet ren, ukontradiktorisk og håndterlig. Men når man skriver, så leter man etter noe. Man leter etter noe. Det er ikke lett å si hva man leter etter, men man leter etter først og fremst et uttrykk, da, tror jeg. Et sted som gjør det mulig å si noe vesentlig. En form som gjør det mulig å si noe som er viktig på alle mulige måter. Og den formen fant jeg først da jeg liksom trykket inn på det som habiliteten er, autofiksjon eller selvbiografisk eller hva som helst. Men jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde det. Jeg vet bare at det var som om det brant når jeg begynte å gjøre det, og som om det var forbudt, eller som om det var farlig, eller som det var noe der som det var noen veldig sperringer og begrensninger der, da, som det var utrolig en slags opphisselse å gå inn i, da. Men det handler aldri om, som rent teoretisk eller på noen som helst måte, at jeg er interessert i selve, eller interessert i meg selv, eller det handler egentlig bare om skriving. Og jeg har alltid skrevet, men aldri klart å... Det har aldri vært som det har vært mitt eget. Det har vært som om jeg har lagt noe liksom utenfor meg selv. Og dette var første gangen at det fantes et redskap for å artikulere ting i meg selv, som finnes i måter på meg selv som jeg selv ikke er klar over engang. Og det var vel erfaringen med min kamp, at selve er så utrolig rikt, da. Og det er helt umulig å sette grensene på det. Hvor stopper selve? Hvor begynner kulturen? Liksom? For selve er jo helt totalt gjennomtrengt av alle mulige slags litterære, kulturelle impulser, alle vennene, alle familier, alt, ikke sant? Det finnes ingen grenser, da. Det finnes bare egentlig en stemme. Og om den stemmen ligger tett opp til din egen identitet, eller ikke, det er egentlig det som er det litterære ved, at det gjør den ikke. Det blir en slags... en mulighet nettopp til å bryte i stykker identiteten din, i stykker den forestillingen du har, det som jeg kalte i det jeg leste opp, en streng av minner og den selvets historie, da, for at det er så mye mer, ikke sant? Det å skrive om sitt eget selv handler i en viss forstand om det motsatte av innlevelse, siden innlevelsens bevegelse går fra det ytre og inn, mens det å skrive om seg selv handler om å gå fra det indre og ut. Samtidig er målet for begge prosessene det samme, fortrolighet, og gjennom det, forståelse. Når den som skriver om seg selv har beveget seg ut av selve, slik at blikket utenfra er inkorporert, oppstår det et slags merkelig objektivitet, noe som på en og samme tid tilhører det indre og det ytre. Og denne objektiviteten gjør det mulig å bevege seg inn i sitt eget selv, som om det var en annens. Og da er sirkelen sluttet, for til den bevegelsen kreves det innlevelse, eller det som nå for tiden kalles empati. Jeg tror at den forskjellen mellom min kamp og årstidsbøkene er nok så liten og veldig vanskelig for andre å se, kanskje. Men det begynte jo som to ting, de bøkene. En var korte tekster om ting i verden, altså objekt, den materielle virkeligheten. Veldig inspirert av Francis Ponge, for øvrig. Og det var det ene, og det andre var et brev, som egentlig var en dagbok som jeg skrev til min datter, da. Og taket med tingene er at jeg beskriver virkeligheten, og jeg går ikke innover, men jeg går utover. Det er som om jeg putter meg selv ut. Og det er ingen introspeksjon. Jeg lurer ikke på hvorfor, hva er det med meg, men jeg lurer på hva er det med tingen. Ikke sant? Det er en helt annen dynamikk, da. Det skal ikke være noe psykologi. Det er så klart psykologi med på et eller annet nivå, men det er ikke det det handler om. Det handler ikke om min sjel. Og
den dagboka til min datter er også en henvendelse til ho, så jeg prater til ho, og den går heller ikke innover på samme måte. Så når det ble en roman til slutt, da, som en tredje boka som heter Om våren, så er det som om jeg bare kutter ut 90% av meg selv, og beskriver en dag i vårt liv, hva vi gjør, hvordan det ser ut, alle stemningene, en vår bok og en vår dag, hva jeg føler og så videre. Men jeg går aldri inn og undersøker hvorfor på den utrolig introspektive måten som jeg gjorde i min kamp. Altså, det er en mye, mye mer utadvendt bok. Pluss at jeg lar veldig mye av mitt indre bare ligge. Da. For akkurat denne nøkkel, den essensielle sekvensen i den boka handler om noe veldig traumatisk som hendte når datteren min var før hun ble født. Det har ikke vært med i de andre bøkene. Jeg tenkte jeg må skrive om det, skal dette på en måte være sant da. Men da ville jeg ikke skrive om det, hvordan jeg opplevde det. Det var helt uinteressant. Jeg ville skrive om hvordan dette virka rundt meg, ikke sant? Hvordan, nesten med en slags, ja, mye, mye mer objektivt da. Kan du prøve å sette et par ord på det der med å skrive så detaljert som du jo gør? Ja. Hva er det for en virkelighet det åpner når man er så nøye i sin beskrivelse? Det åpner egentlig for en virkelighet som ikke finnes, tror jeg. For den kan bare oppstå i det du setter deg ned og skriver om det, eller tenker på det. Men den er også sann, for at alt som man skriver om, alt som man oppdager, finnes jo der. Og det der er en slags umulig konflikt mellom det objektive og det subjektive. Da. Det er en veldig klassisk ting. Da. Men jeg tror at det er et slags favorittsitat av Pentti Sarikoski som sier at han skriver ikke om verden og den stedet, men om stedene og dens verden. Og det er vel det som jeg tror i alle disse tekstene at hvert eneste lille punkt man setter ned åpner opp en verden. Da. Også en verden av relasjoner til andre ting og andre fenomener. Men at det er helt umulig å se verden på den måten når man lever, da. Det går jo ikke, for det... Men den finnes alltid der som en mulighet, da. Og det er på en måte der litteraturen eller kunsten ofte går inn, da. Så det blir ekstra komplisert hvis det åpner opp innover igjen, da. Da blir det bare enda mer, men jeg har også villet ha disse statiske størrelsene som åpner opp små verdener på mange måter, også en dynamisk bevegelse i den tredje boka, hvor alt dette er satt i bevegelse, da. Hvor de nettopp ikke betyr så mye, men bare forsvinner i forbifarten, eller, ikke sant? Og hvor relasjonen mellom mennesker er det som egentlig som sluker alt, da. Og sånn tror jeg at det er å være menneske. Det er nesten bare andre mennesker som finnes i oss, på en måte. Det er den som tenker minst på autofiksjon, tror jeg, av alle. Vi har så mange fortellinger om virkeligheten nå, og det er så mye bilder fra virkeligheten som alle er strukturert på samme måte, alle er fortalt på samme måte. At vi har liksom hele verden omtrent inne i oss, ikke sant? Hvis du sier Brasil, jeg vet hvordan det er Brasil. Hvis du sier Sri Lanka, har bilder derfra, ikke sant? Men selv den der taktile nærværsfølelsen er på en måte bare borte da, ikke sant? Det er flyulykke der. Har man vært og sett en ulykke, så vet man liksom noe om hvordan det lukter, hvordan det ser ut, hva det er, ikke sant? Men ser man på bildet, så fjerner man alt det som har med virkeligheten å gjøre. Og sitter igjen med et eller annet slags, en slags fortelling, da. Fiksjon, rett og slett. Og jeg tror at det skaper en eller annen lengsel etter noe som ikke er sånn, etter noe som er her og nå, som ikke tar oss bort, men tar oss hit i stedet for det. I alle fall det er min helt personlige lengsel som jeg har hatt når jeg har skrevet dette. Så jeg tror at det er ganske viktig. At når vi har en sånn ekstrem tid av så mange fortellinger, så er ikke fiksjon lenger liksom, kanskje måten å gripe tak i virkeligheten på. Da. Men så
hvis vi sier at selvbiografisk fortelling skiller seg ikke så mye fra en fiksjonsfortelling, for det gjør det egentlig ikke. Men det som jeg har forsøkt har vært å bryte ned de fortellingsstrukturene da, veldig mye. Vi nesten ikke har fortelling i det hele tatt, for eksempel. Sånn som i bind 2 av Min kamp, det er nesten ingen fortelling der. Det er nesten bare det ene avløser, det andre avløser, det tredje, og det finnes liksom ingen, det skal ikke noe sted hen. Og jeg tenkte ikke over at det var det jeg gjorde, men jeg ser det nå i ettertid da, at det var det jeg gjorde. Og det samme med de nye bøkene, jeg prøver å... Det er ikke noen fortelling å ha en tekst om en ting, ikke sant? Det finnes ingen, det finnes verden og virkelighet der, men det finnes ingen fortelling. Men, der kan man også miste grep om leseren da. For det må være en eller annen slags narrasjon der for å... Ja, for at man skal bli sugt inn i det på en måte, eller skal... Ja, jeg vet ikke helt, men... Er det nærheden netop i din beskrivelse? Der gør det, altså den meget specifikke, den meget nøje beskrivelse. Ja. Det er der nærheden opstår i virkeligheden. Ja. Eller hvordan ser du det? Jo, for meg så er det sånn. Men jeg tenker ikke hvorfor jeg gjør det, eller jeg tenker heller ikke at jeg skal gjøre det for noen. Jeg bare er interessert i det da. Men det her er jo fullt mulig å gjøre i en fiksjonsfortelling også. Altså det, du ser på Bolaño, hva han gjorde med romanen i det siste verket sitt, det er jo ikke noe... Det er ikke noe enkel, streit fortelling det, altså. Så at, ja. Det er fortellingens muligheter. Overfor hvilke begreper som fiksjon og ikke-fiksjon kommer til kort. De er for grovmaskede, eller ikke det det dreier seg om. Det er ikke der striden står. Det er vanlig å si at fiksjonen kan være sannere enn virkeligheten. Sannhet, da er en slags opphøyd betydning, som noe krystallisert og universelt. Dikterisk sannhet heter før. At virkelighetens sannhet, altså hendelsene slik de utspilte seg, er låst til jeg som forteller dem, med alle de begrensningene det medfører. Og det tror jeg på. Slik er det. Den dikteriske sannhet er, om ikke større, så i alle fall viktigere enn virkelighetens. Men du skal ikke ha skrevet mye selvopplevd før du vil oppdage at det samme prinsippet om dikterisk sannhet er gjeldende der. Ikke på den måten at man legger til eller dikter opp, men med tanke på hvordan historien formes, hvilken versjon av den du lar gjelde. Det er nesten som en ligning. Stiger den allmenngyldige sannheten, synker den personlige sannheten. Dette er mer enn noe annet et spørsmål om hvordan rommet i fortellingen bygges, hvor mye som blir synlig rundt jeget, og i hvilken grad fortelleren identifiserer seg med jeget. Er identifikasjonen total, blir den personlige sannheten stor. Men da er det bare den som blir uttrykt. Og det var det som lå i den gamle tommelfingerregelen om at litteraturen måtte være personlig, men ikke privat. Det private er det som bare har relevans for den som skriver. Da når vi paradokset at forfatteren må kompromisse med sin egen sannhet, det vil si skape et jeg som han eller hun ikke identifiserer seg fullt ut med, for å kunne uttrykke noe som kan være sant for andre. Jeg leser jo manus, jeg har et forlag, så jeg leser manus fra forfattere som ikke har debutert og sånn, og mange av de er jeg-fortellinger om, åpenbart om deres eget liv, da. Og de som ikke er gode, det er de som bare har det. Som bare har seg selv, liksom. Og forteller om det. Og det er ikke interessant for andre enn den som skriver. Nå høres det veldig rart, siden jeg har skrevet 3000 sider om meg selv. Men jeg trodde det skulle gå sånn med det for meg, da. Men det finnes liksom lag av distans og ironi og åpning og alt mulig sånn når man skriver da, for det finnes en objektivitet i selve litteraturen da, den litterære formen. Men så er det også følelsen av, med de begrensningene, at når jeg skrev Min kamp for eksempel, så var det et spor, en interesse, et fokus liksom gjennom alle bøkene, som utelukket alt det andre, alle de andre mulighetene som fantes der, som egentlig er konstante og kontinuerlige da. Og det er veldig viktig når man skriver å lage seg begrensninger for å kunne si akkurat dette. Lager man seg andre begrensninger, så kan man si bare akkurat dette, ikke sant? Så på den måten er det helt nødvendig. På den andre siden så må selve forestillingen om det jeg som skriver, om ikke pulveriseres, så i alle fall være et rom som også sier noe annet, ikke sant? For det er jo helt utålig å høre på noen som vet
hvordan dette egentlig var da. Og når man leser så må man jo forstå at jeg er i en kontekst hvor det finnes masse andre muligheter, og den må være på en måte inkorporert i selve skrivingen da. Ikke sånn at jeg kunne tatt feil og sånn, men at man ligger i selve, ja, i selve møtet. Så mot andre er selve strukturert som en henvendelse. Litt som språkets grunnfigur er henvendelsen. Men selve for seg selv er strukturert som en historie, satt sammen av en streng av minner. Det siste er ikke ulikt den mekanikken som holder par sammen. Også de har en historie som de forteller til hverandre, som utgjør deres identitet som par. Og hvis den befinner seg for langt fra virkeligheten, vil den før eller siden bryte sammen, den også. Historien til et par må bekreftes og bekreftes. Historien til et selv må bekreftes og bekreftes. For egentlig rommer både par og selve så mye, og ofte så mye motstridende, at det må forenkles i noen enkle sekvenser, noen enkle maksimer. Sånn er vi, sånn er jeg. Så om selve er en fortelling, er den bare en av mange muligheter. Det er sånn som man ikke oppdager før mange, mange år etterpå da. Altså alt som har med innflytelse og påvirkning og sånt. Det er man jo blind for, tror jeg. Det er aldri sånn man tenker, da skal jeg gjøre det, nå leste det, skal jeg gjøre det. Men man har jo alltid en slags affinitet til noe. Så at jeg hadde en veldig sterk affinitet til Marcel Proust når jeg var ganske ung. Det har alltid ligget der, liksom. Jeg har aldri tenkt over hvorfor, men jeg har hatt det. Og så leste jeg biografien til Gombrowicz. Nei, jeg mener dagboka til Gombrowicz. Som også tiltalte meg veldig. Og så før jeg begynte å skrive mine to første romaner, som da er fiksjon, så leste jeg Stig Larsson, den svenske forfatterens bok Natta de mina, som var helt sjokkerende, som var helt hudløs da, som gjorde et ekstremt inntrykk på meg og på mine venner. Vi var liksom litterære unge menn og kvinner i Bergen på 90-tallet, og jeg tror alle ble rystet av den på en måte, i alle fall alle jeg kjente. Men så tenkte jeg ikke på den, at jeg skulle liksom gå dit eller noe sånt. Men det har antagelig bare ligget der i bakhodet at der er det noe veldig, veldig sterkt da. Hvis man klarer å liksom ta bort et eller annet filter eller noe sånt, så finnes det en annen kraft da, enn den fiksjonen har. Men jeg hadde, når jeg flyttet til eller skrevet en bok, og så flyttet jeg til Stockholm. Jeg kunne bare ikke skrive. Jeg hadde 6 år uten at jeg kunne skrive noen ting. Og da hadde jeg liksom to veier å gå. Jeg husker den ene skulle være en slags selvbiografiske notater fra den tiden jeg bodde i Bergen, og det andre var en roman om engler, da. Så ble det den. Men hele tiden hadde den lukket bak at jeg skulle skrive om hvordan ting egentlig var, da. Men det var ikke noe sånn punkt hvor jeg tenkte, ok, nå gjør jeg det, liksom. Det var bare, ja. Det var bare en plutselig mulighet. Du nevner også selv, at du har et afsnit om Flaubert. Og bogen Madame Bovary. Ja. Vil du prøve at fortælle, hvorfor den har gjort så stort indtryk, og hvad er du trukket ud af den, og ind i jo, men jeg har læst den, det er vel det jeg skriver om, jeg har læst den liksom 3 ganger gjennom livet. Første gang som barn, for den stod i hylla med bøker og jeg elsket liksom Tre musketerer og Den røde pimpernell og den type franske eventyrromaner da. Så leste jeg den liksom i samme gate da. Var 1800-tallet, hest og vogn og kjærlighet, og det tiltalte meg da. Og andre gang jeg leste den var som litteraturstudent i Bergen på 90-tallet, hvor det var som eksempel på realisme da. Og hvor realisme da ble oppfattet som naivt og dumt, og hele den tanken om at man ikke tok hensyn til språket, men at liksom det skulle bare være en inngang til en eller annen, en uformidlet inngang til en virkelighet. Da. For da var man jo veldig opptatt av språk og språklighet, og det var egentlig bare det vi lærte om, tror jeg. Og så leste jeg noe om igjen senere, etterpå alt dette. Og da leste jeg også brevene til Flaubert, og brevene hans er helt åpne. Det er masse, masse, masse av det han skriver om sitt eget liv. Det er som å være backstage i Flauberts liv.
Det er veldig, veldig bra. Men det er liksom det, det er ikke sammenlignet med Madame Bovary da. Madame Bovary er en slags enorm konsentrasjon av hele den der store virkeligheten inn i en gestaltning da, som er helt fantastisk. Utrolig, utrolig bra. Så jeg tror at det er nok den beste romanen som har vært skrevet. Det er nesten umulig å si noe nytt om den, fordi at den har blitt snakket om i så... Men den er så frisk når man leser den. Den er så... Og det der kontrollerte, perfekte, som jeg egentlig ikke liker i det hele tatt, den liksom løfter alt opp her da. Det kan jo hende at det er fordi at det handler om noe veldig uperfekt, at det er selve det møtet mellom romantiske forestillinger om livet og selve livet som tiltaler meg da. Men han skriver så fantastisk godt, god realistisk prosa da. Så det var det jeg skrev i sluttet den teksten om, at det er som å... Du ser verden igjen med rute, og så er det noen som vasker ruta, så plutselig kommer den helt inn på det. Selv om alt jeg skriver for tiden er selvbiografisk, og i en eller annen forstand handler om livet mitt, er livet i seg selv likevel noe helt annet. Det utspiller seg et helt annet sted, liksom bak skriften. Et mørkt fjell som den bare ser i kortet, og begrenser det glimt som i lyset fra en lommelykt. Noe vi har snakket mye om det siste, er hvordan man kan fortelle en selvopplevd historie uten å gi sin egen versjon av den. Slik det blir når det ikke er jeg som er hovedsaken, men opplevelsene. Noe som kan høres ut som hårkløveri, men som ikke er det. Forskjellen er stor. Og da redaktøren min første gang snakket om det til meg, var det som om det åpnet seg et rom av muligheter rundt det jeg ville fortelle. Der jeg skriver det, så er det en dagbok hvor jeg skriver om hva som hender hver dag og så videre. Men det er den samtalen med redaktøren min som dette refererer til. For han spør meg hvordan det går med livet ditt. Det går tilbake på noen samtaler vi hadde om når jeg skrev om våren, som jeg boka før, som handler om meg selv, min familie, veldig traumatisk situasjon. Hvordan forteller den? Hvordan... Og da var det han sa det der forløsende, men det behøver ikke være din versjon. Du kan fortelle om alle hendelser, men det behøver ikke være liksom, behøver ikke investere dines, ikke sant, ditt eget. Så det var det som er utgangspunktet for den hele den lange refleksjonen her da. Men han skriver selv, han forstår utmerket godt hvordan det her er da, at man har det å skrive om seg selv, det er så lite, en sånn liten flik gjennom en slags enorm skog av andre ting da, som skjer, eller andre muligheter, mulige måter å se det på. Og det er det litteraturen kan gi form til alt dette, men det gir bare form til en liten del av det, ikke sant? Jeg har nettopp skrevet i den om sommeren, så har jeg skrevet en fiksjonstekst da. Det er egentlig en dagboktekst, og så går den over i fiksjon på følgende måte at jeg sier i neste setning så skal dette jeget som jeg har pratet i nå tas over av et annet jeg. Det er det samme jeget, men det skal fylles med noe annet. Og dette andre er en kvinne som er 73 år gammel som bor i Malmø. Og så er det punktum. Og så begynner dette andre jeget da. Og det er jo jeg så klart det som skriver det, og det er bare fylt med mitt. Men jeg har en slags følelse av henne, veldig vagt, men som er litt grann annerledes. Og så gjorde jeg det, og så skrev jeg kanskje 30 sider med hennes historie, da, som er fortalt på min måte, i mitt språk. Men det er likevel en forskjell. Og det som er gøy da, er jo så klart at jeg setter henne i situasjoner som jeg selv ikke har opplevd. Men så bruker jeg alle mine egne følelser inn i de situasjonene, lever meg totalt inn i det, det er en total identifikasjon. Og nå kan man si at hun er ikke mye til kvinner, hun er ikke mye til selvstendig individ, det er veldig mye mer, men det er samtidig noe i meg blir kanalisert et annet sted. Og det er ikke så veldig ulikt fra å skrive om seg selv. Hvis du tenker deg selv som 17-åring, det er så mye som er forsvunnet fra den du var den gangen, at du må nesten gjøre det på samme måte. Altså at du, eller, ok, jeg lager et jeg og fyller det med noe annet i deg selv, ikke sant? Samtidig som du som forfatter sitter over og kikker ned og kan bedømme det, og det finnes en avstand i det da. Så at min grunnleggende erfaring fra å skrive er at det er ikke så stor forskjell. Det er bare forskjellige muligheter til å uttrykke forskjellige sider av alt det som finnes i et menneske da.
Den fortellingen som er min identitet, dette krabbeskallaktige skjellet, dette settet av forestillinger som jeg ikke utfordrer, er litteraturens motsats. For mens jeg ikke er interessert i frihet på egne vegne i livet mitt, og ikke har vært det siden jeg var tenåring, betyr friheten alt i litteraturen. Det er det som er dens essens. Og det er derfor jeg skrev at hensynsløsheten var litteraturens kjerne og berettigelse, siden frihet og hensynsløshet er to sider av samme sak. Jeg tror at jeg tror at vi, altså når vi snakker om å se noe, eller se på film, eller bilder, eller hva som helst, så er det noe som formidles, noe man forholder seg til. Og det handler om avstand på en eller annen måte. For når man leser, så oppheves avstanden nesten totalt, da. Så at du kan helt fremmede ting som du egentlig tar avstand fra, kommer inn i deg, og du er nødt til å formulere det med din egen stemme. For eksempel, jeg har mine helt bestemte oppfatninger. Hva kjønn er, hva mann er, hva kvinne er, hva er familie er. Og hvis jeg ser noe på TV liksom som ikke har med det å gjøre, eller som jeg så reagerer på å ta det vekk, eller bli sint, eller ikke sant, som man kan bli. Men så leste jeg Maggie Nelson, amerikansk forfatteren, som er helt fantastisk, som kan ikke tenke meg noen meninger som er lenger unna min virkelighetsforståelse enn den. Men jeg leser det, jeg formulerer dette med min egen stemme, mine egne følelser, og blir ikke støtt bort, men jeg må forholde meg til det på en intim måte, da. Og jeg liker det samtidig som, ikke sant, også at det er en slags kamp, og det hender masse greier, da. Nettopp fordi at da er det bare meg og hun. Det finnes ingen andre der. Og jeg kjenner ikke hun, vet ingenting, men hun har skrevet dette i sin tone og sitt språk, som jeg da leser. Og det er ikke noe annet medie med litteratur som kan dra ting inn dit, da. Men det kan også misbrukes, så klart. Men jeg tror at Hitler visste jo det her, at skrift er dårlig egnet til propaganda og sånt. For at skrift løser opp ting og splitter det opp, ikke sant? Du har ikke denne massive trykket som en visuell inntrykk kan ha, som kan rive med seg følelsene, for det finnes alltid ditt eget med i det, ikke sant? Og det egne der er også veldig viktig i litteraturen, da. Så at den... Men jeg vet ikke, dette er min... Jeg tror at... Jeg har alltid lest, da, så for meg er det helt naturlig. Barna mine leser veldig lite, prøver alltid å få det til å lese, men de skjønner ikke helt vitsen. Det er lettere å se på TV eller se på en film, ikke sant? Så det er det intime med litteraturen, tror jeg, som er... ikke finnes i noen annen kunstform, så vidt jeg kan se. Hvis du lige skulle slutte af med at give et godt råd til unge forfattere, hvad vil du sige til dem? Det er bare en ting å si, det er bare sitt ned og skriv. Og om ikke det går, bare fortsett med det. Dette er min egen erfaring, da. Hvis du er villig til å gjøre det i 10 år, den prisen det har, og det er jo for eksempel at dine foreldre eller dine venner tenker at du er en idiot og ikke har talent og så videre. Men hvis du er villig til å ta alt det der lenge nok, så vil det hende noe til slutt. Det må hende noe, det tror jeg. Det er ikke så veldig vanskelig å ligne på noe annet. For ting kan jo liksom ikke kopieres, men det kan legge seg opp til ting, ikke sant? Og det gjør man jo om man har forbilder. Men da er det ikke... Da vedrører det ikke på den måten som... Da handler det om å få en bok ut, liksom, eller... Men hvis du blir sittende, så vil det før eller siden vedrøre det på en helt annen måte. Og det må det gjøre, da. Det må være på en eller annen måte... Om ikke på liv og død, så er i alle fall det viktigste i livet, tror jeg. Så det er bare å sitte og skrive.